Vi skal lage sabayonsaus. Den skal piskes over vannbad eller over damp med eggeplommer, sukker og søt vin. Her kan man bruke en dessertvin som vi har gjort, eller man kan bruke en søt hvitvin. Alt skal blandes. Det skal piskes til det blir tykt, og så skal det frapperes, det vil si å kjøles kjapt ned ved at vi putter bollen over i et isbad, og så skal det piskes til sausen blir kald. Vi setter i gang. Sånn, nå har sabayonen blitt pisket i ca. 5 minutter. Det krever litt arbeid for å gjøre dette her. Og det er viktig å piske hele tiden, sånn at den ikke skiller seg. Når den har eggedosis konsistens, så putter vi kjelen rett over i en bakke med isvann og fortsetter å piske. Dette for at vi skal kjøle den fort ned. Nå ser dere konsistensen på sabayonsausen. Skikkelig tykk og fin. Nå finnes det to måter man kan servere denne her på. Det spørs litt hva man skal bruke det til. Bruker man det for eksempel til en fruktsalat, som kan være veldig vanlig, da pisker man krem og vender inn slik at den blir lett og luftig, og har det over fruktsalaten. Eller du kan, sånn som vi kan gjøre her nå, vise, bruke det for eksempel på å gratinere frukt. Har du multer for eksempel, veldig gode å gratinere med sabayon. Da tar man rett og slett bare ren sabayon, slik som dette her, over noen bær. For den er såpass tykk at den holder seg godt. Og så bruker vi en slik en som dette her for å brenne den av. Slik at den blir sånn som det der. Det går ikke hvis du har krem inn, for da vil den falle sammen. Det var sabayonsaus. Så skal vi på vaniljesaus. Her krever også litt røring. Her begynner vi med å ha melk og fløte. Vi har sukker. Og vi har vaniljestang, som er delt i to, og kjernen er tatt ut. Så har vi eggeplommer som skal piskes sammen med melk, fløte, sukker og vaniljestangblandingen etterpå. Mens Eirik står og pisker fløta og melken her, så kan jeg piske lett sammen eggeplommene. Det er viktig at den koker når vi skal helle den over. Og det er viktig at man rører ekstremt godt når vi heller den varme melkeblandingen over eggene, så den ikke skiller seg, eller så eggeplommene klumper seg.
Yes, nå begynner melkeblandingen vår endelig å koke. Så da skal vi helle over mens jeg pisker hardt med eggeplommene. Vaniljesausen kan serveres varm, hvis man ønsker det, eller man kan serveres kald, som det mest vanlige. Her en perfekt tykkelse på vaniljesaus.